Velkommen tilbake til VM-studio her på 5080 Nyhetskanal, og vi skal til vår reporter i Boblejakke i Falun, Sturlevik Pedersen. Og i dag så står jo hopp og kombinert på programmet, men ikke det som er det store samtaleemnet i Falun i dag. Nei, for i dag ble det kjent at det internasjonale skiforbundet FIS vil innføre fellesstart i hopp fra og med neste år. Hvorfor kommer dette forslaget nå? Det er en erkjennelse av at fellesstart har vært en stor suksess i flere andre disipliner, og at fellesstart er fremtiden. Og jeg har med meg en full mann med vikinghjelm. Ja. Nei, det er bare det. Heia Norge! Skal vi takke til vår reporter Sturlevik Pedersen, men vi skal til vår hoppanalytiker her i 5089-kanalen, Per Myhren. Du er positiv til forslaget? Ja, jeg er det, for dette vil jo føre til langt mer interessante hopprenn. Altså, hopprennene vil bli raskere gjennomført, spenningen vil bli bevart lengst mulig, og det vil føre til mye ny taktikk blant hopperne. Taktikk? På hvilken måte tenker du da? Nei, for eksempel så kan vi tenke oss at det er en hopper som er veldig god i den avgjørende fasen. Han kan da legge seg i ryggen på de som ligger i tett tidlig, for så også komme på de siste meterne. Ja, spennende, rett og slett. Ja, dette er veldig spennende. Og jeg har også tatt initiativet til en egen tour de hopp, en hopptur, hvor vi kan avslutte med et hopprenn opp alpinbakkene i Val di Fiemme. Det er tid for å avslutte vår daglige Stenberg eller Morvik konkurranse. I dag så spurte vi hvem som har stemmen til dette klippet. Da jeg så du gikk opp den første bakken, så tenkte jeg, Gud hjelpe, skal det her holde i 10 kilometer? Og det gjorde det. Og riktig svar, det var svaralternativ B, Morten Stenberg. Og den som visste det, det var Kim-André Johansen på Tranby. Og du er en heldig vinner av dette kruset. Det er mitt. Du er en heldig vinner av dette eksklusive VM-arket. Ja, nå tar vi en liten pause her på 5080 Nyhetskanalen, og når vi kommer tilbake så skal vi høre at kunstsnøen i Falun er laget av makulerte klimarapporter.